Denne videosnutten er bare 30 sekunder lang, og vi skal nå dele den opp i flere mindre deler. Først så ser jeg gjennom videosnutten ved å trykke play. Da får jeg en forhåndsvisning i forhåndsvisningsvinduet som til venstre. Denne videoen består av flere elementer som jeg ønsker å dele opp. Ved å ta tak i markøren under forhåndsvisningsvinduet kan jeg spole frem og tilbake til å finne det punktet jeg ønsker å dele filmen. Jeg kan gjøre det samme ved å ta tak i den svarte markøren her oppe og dra den også frem og tilbake. Her ser vi hestene som løper. Og her kommer vi over til fuglene. For å få en mer nøyaktig plassering, så velger jeg å zoome inn. Det kan jeg gjøre her nede. Ser vi at filmrullen blir dratt utover, slik at det lettere å treffe helt nøyaktig det jeg ønsker å klippe filmen. Når jeg har funnet det riktige stedet, så velger jeg videoredigeringsverktøy, rediger og del. Trykker på den, og videoen blir nå delt i to deler. Jeg gjentar prosessen med å dra markøren til jeg kommer til neste overgang. Og her finner jeg akkurat den riktige overgangen for cellene. Gjør det samme, videoredigeringsverktøy og del. Så gjentar jeg prosessen for hver gang vi har en naturlig overgang. Der finner jeg overgangen mellom måkene og sønnene. Trykker del. For å gå ned en linje, så drar jeg bare markøren ned til linje under. Finner riktig punkt. Del. Da har vi bare en deling igjen. Og velger del der. Da har jeg klippet den opprinnelige filmen i flere deler, og jeg kan nå gjøre endringer på hver enkelt del. Før jeg gjør noe mer, så går jeg til filmmenyen og trykker lagre prosjekt, slik at endringen min blir lagret. Jeg kan også trykke på disketten her oppe for å oppnå det samme.